Tror du gisking? Jeg ser deg selv om med vann i ryggen. Å, herregud! God morgen sammen, hjertelig på hvordan dere... Herregud, jeg gleder å si det engang. God morgen alle sammen, hjertelig velkommen tilbake til en ny vlogg. I dag så er det 18. desember, klokka er litt over 10, og jeg har pakka. Pappa ringte meg for sånn 20 minutter siden og bare, hei, jeg er utenfor, er du våken? Jeg bare, nei, men jeg får vel stå opp. Ja, han kjørte ned fra Sjøland i dag og skal hente meg. Står utenfor nå. Og ja, vi skal i dag kjøre ned til Skien, til der søsteren min etterpå kjøpte seg hus. Og skal vi besøke hun, levere julegaver. Det er egentlig det vi skal gjøre. Jeg har ikke vært i huset da også før, jeg er veldig spent. Vi skal i hvert fall kjøre til Skien nå. Jeg er veldig sent ut fordi pappa har satt og ventet på meg i 20 minutter. Jeg har pakka. Vi skal tilbake hit på søndag, så jeg kan få litt sånn pakk om før vi skal oppover til Sjøland igjen. Vi har kommet til Elverum. Nei, Elverum. Vi er ikke på Elverum, vi er i Tvedestrand. Nei, Holmestrand. Vi er på Holmestrand, tror jeg. På vei til Skien. Vi har stoppet og kjøpt oss kaffe og børn. Trond Giske ringer. Har vi kjørt feil? Nei. Jo. Nei. Vi har jo kjørt feil. Nei, det har vi ikke. Kjør aldri feil. Jo, det var en liten bommert. Da er vi på rett vei. Ja, endelig. Wow! Nei, det er litt. Dette er jo skulle oppe, den er jo ikke ferdig da. Ja. Oi! Det skal jo ut, sofaen skal ut. Det var skummelt. Den skal klare å få tatt av ferdig til dere, det er sånn her Afrika-slaveri-kiste. Du ser det skjedde sånn, med vann rundt hodet. Å, herregud! Det kjøpte jeg, fikk jeg importert noen gang. Oi, er det liksom en død person oppi her? Ok, nei. Den vil ikke åpne en gang. Gardina. Doppelbad. Det er ikke for tyreste. Nice. Gjesterom 1. Glitterrommet, som vi kaller det. Du må glittertapet overalt. Oi. Og så blått lys. Ja, det var veldig blått på kamera i hvert fall. Og så er rom 2. Oi. Ja, den satt igjen i bildet, definitivt. Wow! Egen ytterdør. Pisse på ytterdør. Ja. Herregud, søsteren min har blitt voksen og kjøpt seg hus. Hva blir det neste? Baby? Nei. Nei. Da har vi kjøpt, julegave til kjæresten også. I dag så skal vi lage taco, og hva skal vi egentlig i dag? Har vi planer i dag? Har vi slått på regnet egentlig med? Ja. Har du puslespill? Har du puslespill? Massevis. Der ble det. Åh, nå glemte du å ta deg opp. Hun kom hit. Nei, hun får ikke det når hun spiser. Ting, ting. God morgen, alle sammen. Nå er klokka 12. Vi har vært våken en liten time, to timer, og spist frokost. Jeg har nettopp ordnet meg, fordi nå skal vi ta turen inn til byen, eller til kjøpesenteret Hercules. Jeg kan ingenting om skjeen. Og kjøpe litt julegave for pappa, fordi pappa setter alltid meg og sitter og kjøper julegave for han. Både til oss selv, og til farmor og sånt. Så vi skal til Hercules og kjøpe julegave i dag. Og bursdagsgave til meg selv, siden det er bursdag første juledag. Så senere kveld skal jeg også lage konfekt. Jeg gleder meg. Det var skikkelig deilig perfekt som vi hadde laget tidligere, så vi skal lage flere av det i dag. Og i morgen så drar vi tilbake til Oslo, så jeg kan hente julegava, og så skal vi dra opp til pappa, som er en sånn 8-timers roadtrip. Ok, vi har veldig to julegava. Nei, en, to. Så nå dropper vi julegava til å dra og se på. Kjæresten også driver med drifting i stedet. Hva sier du det? Oi! Sånn! Ja, har du ok? Da ser det som en drukne katt. Ok, så da har vi vært og sett på det. Så nå skal vi være god i handle julegaver. Da har vi nettopp kommet hjem. Jeg tenkte jeg skulle vise dere hva jeg har kjøpt fra pappa til meg i julegave. Som er SD-kort til å filme videoer. Og en ny harddisk, fordi man trenger stadig vekk nye harddisker som YouTuber. Og det her er den jeg bruker. Og med ekstra garanti, fordi den blir fort ødelagt. Vi skal lage konfekt. Kinderkonfekt av hvit sjokolade og kondensert melk. Nei, den har jeg kjøpt før. Hæ? Jeg kjøpte dronningsjokolade, ikke hvit sjokolade. Du kjøpte bare en sånn hvit pakke. Jeg skal få det riktig bra.
Da er konfektbakken avlyst. Ok, vi skal nå lage vaniljefudge. Ja, det var det jeg hadde ingrediens til. Så det var ikke før. Ja, så det har jeg prøvd før, og det gikk ikke. Så nå skal vi prøve. Åh, vet du? Ja. Hva gjør vi da? Tar du opp? Ja. Ja. Hallo. Kan du spjøre? Føler du det der? Åh, det var nydelig. Ja. Skal jeg kutte den opp? Nei, du skal ta ut frøa. Har du aldri gjort det før? Nei. Nei, jeg har det. Nei. Du har jo aldri vanille når du legger den inn i. Oi! Her frø. Det kan du helt ut på den. Du kan få deg før du stiver, eller? Åh! Det er litt av rommet, det er det. Du må vaske alle for det. Oh no, oh no, oh no. Ah, jeg skal gjøre det snu. Ok, vi kom til 107 grader, og så nå tør vi ikke mer, sånn. Nå tar vi den oppi. Oh my god. Damn. Skyt meg, siste da. Mmm! Den går i stivna, ikke? Den her blir stivna. Det smaker godt. Da har klokka blitt 11:30. Vi skal legge oss nå, fordi jeg og pappa skal opp i sånn 9 timer og kjøre til Mjøndalen og levere en pakke, og så til Oslo, så jeg kan pakke om, og så skal vi til Stjørdal, så det blir en lang kjøretid i morgen, så derfor skal vi legge oss i tidlig. Vi har egentlig bare brukt 10 timer og sett hjem til jul sesong 2, så det er veldig gøy. Hva skal du nå? Er du vannet drit? Gud, fuck up. Kø i Trøndelag. Hvis naboen til pappa ser meg nå, så kjenner jeg at hun tror jeg er gal. Uansett, klokka er 2. Jeg sitter i bildet pappa på Stjørdal nå, eller i Heggrada, hvor pappa bor. Skal spise en clementin. Jeg sa da til pappa at jeg bare skulle ut hit og filme en 10-minutersvideo. Han bare, du kan ikke gå uten å ha på en jakke. Så da fikk jeg genser. Uansett, vi kjørte opp hit i forgårs. Nei, i går. Jeg har ingen konsept av tid lenger. I går, det gikk kjempefint. Det var ikke noe trøbbel. Vi brukte jo 10 timer da, i bil. Så vi var først inn i Mjøndalen. Vi brukte 10 timer bil. Det var litt meget, men det gikk helt fint. I dag så dro vi til byen og handlet inn julemat, for at det kunne jeg og pappa som skal fyre jul sammen i år, eller vi skal spise lunsj til farmor, og Paul, kjæresten til farmor. Men vi skal ha julemiddag alene, og pappa kan ikke lage mat. Og jeg har aldri laget julemat før, så dette blir mitt første jul, hvor jeg skal liksom lage kalkun alene. Vi spiser kalkun på julaften. Jeg vet det er veldig liksom uvant, og folk er sånn, det er nyttårsaften, men vi spiser aldri noe spesifikt på nyttårsaften, så vi har kalkun på julaften. Og nyttårsaften tror jeg vi spiser grandis. Jeg har lagt. Så vi fikk handla inn julemat og alt sånt. Jeg handla en julestrømpe til meg selv, alt sånt, så det ble digg. Så watch out for julemiddag, eller julaften-videoen, for da kjenner jeg at jeg lager min første måltid. Eller ikke min første måltid, men min første julemiddag alene, og jeg er veldig, veldig spent på hvordan det kjenner det går. Og så, når vi var på vei hjem fra handla julemiddag, så ble vi støkk i byen i sånn 2 timer ekstra enn hva det var. Nei, kanskje ikke 2 timer. 1,5 time på en strekning som skal ta 5 minutter å kjøre. Fordi at det var et eller annet køkaos. En eller annen ledning under en bru som hadde dutt ned. Veldig, veldig usikker på hva som skjedde. Uansett, vi ble støkket i kø. Jævlig lei. Det gikk fint, for vi hadde nettopp handlet inn snacks. Så vi var veldig godt forberedt. Så vi hadde børn, vi hadde kaffe, vi hadde kalkun, vi hadde alt mulig rart. Så det gikk helt fint, egentlig. Så dro vi inn med bestemor på VM. Hilsa. Hadde på munnbind. Inndørs. Hadde 2 meter avstand. Nå blir det bli kaldt her, ja. Så ja, etter vi kom hjem, så har jeg egentlig bare sett hjem til jul. Og en ABBA-dokumentar, og så redigerte vi det her. Og i morgen så skal vi... Oi, i morgen har vi ingen planer. Jeg har fått komme meg hjem. Veldig hyggelig. Jeg gleder meg skikkelig til julaften. Planen er i hvert fall å dra tilbake til Oslo før nyttårsaften, så at jeg kan fire nyttårsaften med Pernille og Stig og vennene mine hjemme i Oslo. I dag så vasker jeg altså hele kjøkkenet til pappa. Jeg håper i hvert fall at dere sitter og koser dere med denne videoen, og spiser mandarin sammen med meg. Jeg vet at vloggmess i dag, eller i dag, i år har ikke vært liksom så interessant. Jeg har ikke gjort så veldig mye spennende ting, og jeg har ikke uploadet, opplastet. Lastet opp så liksom jevnt og trutt som jeg kanskje tenkt at jeg kan så gjøre. Men, jeg har i hvert fall lastet opp, og det er en forberedning for forbedring. Hjernen min funker ikke. Forbedring fra de tidligere årene, hvor jeg ikke gjorde vlogmas i det hele tatt. Jeg tror jeg gjorde vlogmas sånn 1 år. Og håper at jeg kan få til igjen i neste år, at jeg har sluttet tidlig med eksamen og sånt, så det går an. Jeg skal ta med halve mandarinen min hjem. Hjem er hjem. Inn!
inn, og så skal jeg legge meg under dyna. Kanskje ta en varm dusj, for nå blir det veldig kaldt her. Uansett, håper dere likte denne videoen. Let me know hvis dere vil ha vlogg med seg neste år. Det kommer en ny video som er min julaftenvlogg, så se frem til den. Hvis ikke, så snakkes vi på sosiale medier som Instagram, Snapchat. Følg meg der. Så snakkes jeg veldig snart.